De lange dagene. Når jeg sitter og skriver, dukker ting som er hendt plutselig fram i bilder, skarpe som fotografier og med farger og lukt også. Bare lukke øynene, så strømmer de på, og bildene er mer virkelige enn rommet omkring meg. Det gjelder viktige hendinger i livet mitt, og når jeg ikke har opplevd det slik før, er det vel fordi det ikke skjer så mange viktige ting i livet til en fabrikkarbeider. Fra de siste månedene er det blitt mange bilder. Jeg skriver ned et og annet, for det hjelper å pusle med slikt nå. En kan lettere holde rede på tankene, og kanskje finne meningen i alt som er skjedd. Og tida går fort og godt når en reiser i andre verdener. Det minner litt om gamle dager, for mange evigheter siden, da jeg i kvellingen stelte til de små figurene mine av leire. Arbeidskameratene lo, da de oppdaget at jeg med de klumpete nevene prøvde å lage fine små dyr og mennesker av leire, men jeg brydde meg aldri om det. Det hadde ingen mening for dem. For meg var det annerledes.